Soria Moria slott. Det var en gang et par folk som hadde en sønn, og han hette Halvor. Like fra han var smågutt, ville han aldri ta seg noe til, men satt bare og raket i asken. Foreldrene satte han bort i mange slags lære, men Halvor stanset ikke noensteds, for når han hadde vært borte i noen dager, rømte han av læren, løp hjem og satte seg i grua til å grave i asken igjen. Men så kom det en gang en skipper og spurte Halvor om han ikke hadde lyst til å bli med ham og fare til sjøs og se fremmede land. Det hadde Halvor lyst til. Da var han ikke lenge uferdig. Hvor de seilte har jeg ikke hørt, men langt om lenge kom det en sterk storm, og da den var over, ble det stilt igjen, og de visste ikke hvor de var. De hadde drevet opp under en fremmed kyst som ingen av dem var kjent på. Da det var så stilt at det ikke rørte seg en fjær, ble de liggende her, og Halvor ba skipperen om han ikke fikk gå i land og se seg om, for han ville gjerne gjøre det i stedet for å ligge og sove. «Syns du kan vise deg for folk?» sa skipperen. «Du har jo ikke annet til klær enn de fillene du står og går i.» Halvor ble ved sitt, han, og så fikk han da lov til slutt. Men han skulle komme tilbake igjen når det blåste opp. Så gikk han da, og det var et vakkert land. Overalt der han kom fram var det store sletter med åkrer og enger, men folk så han ingen av. Så tok det på å blåse, men Halvor syntes ikke han hadde sett nok ennå. Han ville gjerne gå litt lenger for å se om han kunne finne folk. Om en stund kom han på en stor vei, som var så jevn at den gjerne kunne trille et egg på den. Denne veien gikk nå Halvor etter, og da det le på kvelden, så han et stort slott langt borte, og det lyste det ut av. Han hadde gått hele dagen og ikke hatt noe videre niste med seg heller. Han var dyktig sulten, men dess nærmere han kom til slottet, dess reddere ble han også. I slottet brente det på varmen, og Halvor gikk inn i kjøkkenet, som var så gildt at han aldri hadde sett så gildt et kjøkken. Der var kjørel både av gull og sølv, men folk var det ingen av. Da Halvor hadde stått der en stund og ingen kom ut, gikk han bort og lukket på en dør. Der inne satt en prinsesse og spant på en rokk. «Nei, nei da!» ropte hun. «Tør du komme kristne folk hit? Men det er nok best du går igjen dersom ikke trollet skal sluke deg, for her bor et troll med tre hoder.» «Jeg er like glad om du hadde fire, så skulle jeg ha lyst til å se den karen», sa gutten. «Og jeg går ikke, jeg har ikke noe vondt gjort, men mat får du gi meg, for jeg er fælt sulten.» Da Halvor hadde spist seg mett, sa prinsessen til ham at han fikk prøve om han kunne svinge sverdet som hang på veggen. Nei, han kunne ikke svinge det, han kunne ikke løfte det engang. «Ja», sa prinsessen, «så får du ta deg en slurk av den flasken som henger ved siden av, for det gjør trollet når han skal ut og bruke sverdet.» Halvor tok seg en slurk, og straks kunne han svinge sverdet som ingenting. Nå mente han kunne trollet komme. Rett som det var, kom trollet susende. Halvor bakom døren. «Huttetu, her lukter så kristenmanns blod», sa trollet, og satte hodet inn gjennom døren. «Ja, det skal det bli var», sa Halvor, og hugg alle hodene av det. Prinsessen ble så glad fordi hun var frelst, at hun både danset og sang. Men så kom hun til å tenke på søstrene sine, og så sa hun, «Gi nå søstrene mine også var frelst.» «Hvor er de henne da?» spurte Halvor. «Ja», så fortalte hun det. «Den ene var inntatt av et troll på et slott som var 6 mil borte, og den andre var inntatt på et slott som var 9 mil bortenfor det igjen. Men nå», sa hun, «nå må du først hjelpe meg å få ut dette skrovet her.» Ja, Halvor var sterk. Han subbet allting bort og gjorde det ryddig og rent i en ruff. Så levde han både godt og vel, og neste morgen la han av sted i grålysningen. Han hadde ingen ro på seg. Han gikk og han sprang hele dagen. Da han fikk se slottet, ble han litt redd igjen. Det var mye gildere enn det andre, men her var det heller ikke et menneske å se. Så gikk Halvor inn i kjøkkenet, og han stanset ikke der heller, men gikk like inn. «Nei, tør du komme kristne folk hit da?» ropte prinsessen. «Jeg vet ikke hvor lenge det er siden jeg kom, men i all den tiden har jeg ikke sett et kristent menneske.»